Mitt navn Tonje Sinchei. Jeg regissør i Up North Film, som et norsk produksjonsselskap som lager dokumentarer for det nasjonale og internasjonale markedet. Jeg jobbet med uavhengig dokumentar siden 1996, og stort sett så jeg inspirert av store internasjonale spørsmål. Og i de siste 10 årene så har jeg fordypet meg i det spennende og eksplosive forholdet mellom menneske og teknologi. Etter snart 5 år på innsida av den usynlige kunstig intelligensrevolusjonen, så jeg veldig, veldig snart klar til å slippe iHuman. iHuman en politisk thriller som handler om hvordan kunstig intelligens forandrer oss som mennesker, forandrer verden rundt oss, og ikke minst fremtiden vår. I iHuman så følger jeg noen av de fremste pionerene som utvikler den teknologien her. Og de jobber i kanskje noen av verdens beste AI-laboratorium i USA, i Europa og i Kina. iHuman stiller for meg kanskje noen av de viktigste spørsmålene som vi må stille i dag. Hvordan påvirker kunstig intelligens oss som mennesker? Og hvem det som programmerer kodene for veien vi skal nå? Og hvor skal vi? Nå skal dere få en ganske sånn eksklusiv førvisning av traileren til iHuman. Den nesten ferdig, men dere faktisk noen av de første menneskene i verden som får se den her. Så det var litt spennende. Ok, klar? Skal jeg se om jeg får til denne teknologien her. Humankind as a whole is not the crown of creation. We are setting the stage for something that transcends us. A new form of life is emerging. Artificial intelligence is rapidly reshaping the world. It's going to be everywhere all the time. It's going to hear everything. It's going to be connected to every single camera on the planet. AI will ultimately be the best thing ever to happen to humanity, or the worst thing ever. That's why this is the most important conversation of our time. If we look at what AI is mostly being developed for, it's killing, spying, and brainwashing. Computer algorithms can reveal our political views or sexual orientation. Privacy is gone. We as humanity are about to go into a very dark time. Cyber attacks, fake news, properly automated AI weapons. AI is going to be the most important technology in the history of the planet. Will humans actually benefit? Think carefully about this. We're basically building a god. What we're seeing now is like the train plugging down the tunnel, and it looks like we're sleeping at the wheel. Dere får se den traileren her liksom, i en kino med skikkelig surround sound, for lydene her kommer til å bli mega fet. Jeg håper dere fikk en liten følelse av hvor det her skal gå. Jeg vil også bare si at det er viktig for meg at dere vet at jeg ikke er imot kunstig intelligens. Tvert imot så er jeg mega fascinert og veldig håpefull over alt det potensialet teknologien her kan ha. Og personlig så gleder jeg meg til å få en AI-assistent som kanskje bare er litt smartere i meg selv. Men som all teknologi så er ikke AI god eller ond, men for meg så er det menneskene og kreftene bak teknologien som vi må være bekymret for. I dag står vi opp imot et AI-kappløp hvor store tech-selskap har mer makt og bruker mer penger på AI enn nasjoner gjør. Og politikerne som skal sette regelverk for kunstig intelligens er allerede langt bak den teknologiske utviklingen. Så jeg mener det er utrolig viktig at vi tar kontroll over hvordan denne teknologien her utvikles og implementeres, sånn at det ikke ender opp med at den teknologien her kontrollerer oss.
Og det noe som jeg har blitt provosert og skremt av under produksjonen av Human, så det hvordan AI-industrien oppfører seg som en megarik mafia, uten ansvarliggjøring, uten åpenhet, og så å si uten internasjonalt lovverk. Og ofte i tett samarbeid med militærindustrien og etterretningsorganisasjoner. Så for meg kanskje det store spørsmålet som jeg har lyst til å forlate dere med i dag, i dag så handler det ikke om hva kunstig intelligens kan brukes til. Spørsmålet vi må stille hva bør kunstig intelligens brukes til? Og det det vi som må bestemme nå, før det for sent. Human har verdenspremiere nå i november på kanskje verdens beste, største filmfestival i verden. Vi kommer på kino i Norge tidlig 2020, og jeg håper at dere blir med oss når vi nå skal lansere Human til verden. Tusen takk for meg. For en spennende start på denne konferansen. Merete Nilsson heter jeg og leder i Samfunnsviterne. Og dette ble jo en veldig god introduksjon på det som dagens tema. Og det regner meg som hun har skjønt nå, det kunstig intelligens. Og Tonje var jo allerede litt innpå hvorfor Samfunnsviterne som så opptatt av dette. Og det nettopp fordi at kunstig intelligens, eller AI, definerer samfunnsutviklingen på helt nye måter. Og derfor så tenker vi som organisasjon at det helt naturlig og nødvendig at vi i et år der vi også markerer 25-årsjubileum, setter et av de store utviklingstrendene i vår tid, som AI på dagsordenen. Kunstig intelligens har faktisk vært en rød tråd i mye av det som har vært samfunnsviternes aktivitet det siste året. Vi har arrangert for eksempel frokostmøter om AI i Bergen, Kristiansand og i Trondheim. Og det har vært tematiske vinklinger på de møtene med arbeidsliv, helse og etikk. I tillegg så siste utgave av magasinet Samfunnsviteren også via dette temaet. Og blant annet digitaliseringsministeren utfordret på hva AI vil bety fremover. Det heller ikke bare samfunnsviterne som ser linken mellom AI og de humanistiske og samfunnsvitenskapelige fagretningene. Denne høsten så startet Universitetet i Oslo opp med sitt honors-program. Og på dette populære og prestisjetunge studieprogrammet så skal faktisk det første kullet med studenter fra realfag og humaniora jobbe sammen om problemstillinger nettopp knyttet opp mot kunstig intelligens. Dette viser hvordan våre fagområder relevant og interessant på arena der vi kanskje ikke tidligere har markert oss. Kunstig intelligens her allerede, og kommer til å påvirke oss stadig mer i årene som kommer. Det vil merkes på alle samfunnsområder, også i arbeidslivet. Arbeidslivet har forandret seg ganske mye siden Samfunnsviterne som organisasjon ble stiftet i 1994. Spesielt på teknologisiden. Og det er grunn til å tro at endringstakten vil være enda raskere de neste 25 årene. Det som helt sikkert at mange jobber vil forsvinne, men heldigvis så det like sikkert at mange nye jobber kommer til. Hvilke samfunnsmessige konsekvenser dette vil skape, det vet vi jo enda ikke. Men at det også vil få politiske implikasjoner, det må vi regne. Det er derfor ikke tilfeldig at vi har kalt de to bolkene på dagens konferanse kunstig intelligens og politikk og kunstig intelligens og arbeidsliv. Utviklingen av kunstig intelligens nemlig en del av en større samfunnstransformasjon vi bare har sett begynnelsen på.
Og med det her så ønsker jeg dere alle sammen en strålende konferanse og gir ordet til dagens møteleder, som Geir Ramnefjell. God morgen. I dag skal vi dykke inn I et veldig spennende felt, og til å hjelpe oss med det så skal vi møte en rekke veldig kompetente mennesker. Den første av de som skal lose oss inn I denne problemstillingen heter Torgeir Waterhouse. Han har jobbet med disse spørsmålene I en årrekke og en mye brukt ekspert I mediene. Både på dette og andre IT-politiske spørsmål. Han jobber til daglig som leder for direktør for idrett og nye medier I IKT Norge. Det var veldig dumt at jeg nesten glemte titlen på det, for han har sin siste arbeidsdag der I morgen, faktisk. Og dagen etterpå så skal han gå løs på nye oppgaver I et nytt selskap hvor de skal rådgi beslutningsorganer og tette kunnskapshull. Så dere får bare suge til dere nå og tette de kunnskapshullene som dere måtte ha innenfor dette. Nå det gratis I dag, I morgen så det fakturaer. Men hvis det blir komplisert så slapp av, det lov å stille spørsmål etter at Torgeir har holdt sitt innlegg. Vær så god, Torgeir. Takk. Og jeg lover å gjøre mitt for at dette ikke skal være komplisert. Det noe poenget med å diskutere denne problemstillingen her, og som vi egentlig fikk litt innblikk i klippet fra iHuman, introduksjonen til iHuman-klippet også, så noe av utfordringen av disse temaene veldig ofte ender opp med å være montert I små lukka rom, hvor noen føler eierskap alene til tematikken. Ok, AI, kunstig intelligens. Dette et svært felt, et stort tema. Noe av det vanskeligste med å diskutere AI og snakke om AI å ikke ende opp som et dystopisk nervedrak. Og jeg veldig glad for det vi akkurat hørte, og har samme tilnemmingen selv. Selv om vi snakker om fallgruvene, risikoene og usikkerheten rundt hva AI kan komme til å bety, så må vi ha som utgangspunkt at dette et fantastisk øyeblikk I verdens historie. Vi har noen fantastiske muligheter foran oss, og de skal vi lykkes godt med å utnytte. Og det ikke første gang menneskeheten har stått overfor sånne vanskelige teknologiutviklingsspørsmål, og vi kommer til å fortsette å gjøre det. Når vi skal diskutere kunstig intelligens og politikk, så jo spørsmålet, hva egentlig likheten og forskjellen her? Det kanskje egentlig bare kunstig politikk vi skal snakke om, I så fall det noe nytt? Hva egentlig det vi skal snakke om her? Hva det vi egentlig driver med? Det en teknologi som skal endre eller kan endre alt? Eller det egentlig bare å øke volum og intensiteten på det vi allerede opplever masse av, og har opplevd masse av I lang, lang tid? Det sånn at veldig mange har en tilnærming til teknologiutvikling som minner litt om det Calvin her har. Hvor du tenker at det greieste bare å la dette være I fred, og så kan vi gå ut og leke og ha det gøy, og vi kan utnytte teknologien, og det det. Men det bare det at teknologi utvikler seg ikke på egen hånd, og teknologi utvikler seg ofte I mye tettere samspill med politikken enn det vi bevisst på. Noen av dere husker kanskje helt tilbake til Cambridge Analytica-skandalen. Noen kaller det Facebook-skandalen, jeg mener det et feilspor. Det Cambridge Analytica som kjernen I det. Facebook litt videre også, men det kan være en annen diskusjon. Men I forlengelsen av det så skjedde det noe magisk. For min del personlig så var det jo forstrømmelsen opp mot rus når jeg var tenåring. Jeg satt opp og så på TV hele natta. I edru tilstand, I hvert fall. Fordi da var det en senatshøring, og det ble sendt live på TV Norge. Og det startet tidlig på kvelden med at Mark Zuckerberg kom inn I salen hos disse senatorene, og begynte å svare på spørsmål. Og de spørsmålene han I starten fikk var relativt upresise og uinteressante. Og svarene hans handlet stort sett om «We've been building tools, vi lager bare noe verktøy». Ikke bry oss dere så mye med oss, dette ikke noe som vi har noe med hva noen andre har gjort og hva som har foregått. Og utover kvelden så ble det mer og mer tydelig at senatoren stilte spørsmål, ikke helt skjønte hva de spurte om, og helt tydelig hadde fått spørsmålene skrevet av noen og fått dem på et ark og så videre. Og Mark gikk fra å snakke om «We've been building tools» til «Not enough to build tools». Og sent på natta norsk tid så var han her, «We need to take responsibility», og da begynner det å bli veldig, veldig interessant. Og spørsmålet jo «Hvem vi?» Og hva betyr det å ta ansvar, og hvilket ansvar vi faktisk da snakker om? Ansvar for hva, på vegne av hvem, og så videre. Veldig ofte I teknologidebatter så ender vi her, så de må ta ansvar.
Men det høyst uklart hva det innebærer, hvem som skal gjøre det, hvem som skal følge det opp, og hvem vi da faktisk og basert på hvilken kunnskap og hvilken kompetanse, hvilken innsikt og hvilken regulering og hva det måtte være. Og ofte, og det sikkert mange av dere som jobber i det offentlige på et annet nivå, så møter vi på tekster som dette som skal hjelpe oss å forstå og få til. Det jo usett vanlig kjedelig skrevet, men veldig trygt og deilig offentlig. Du føler deg litt sånn trygg når du leser, og tenker at her har du gått gjennom en mølle, og alle kvalitetsparameter ivaretatt og alt dette. Det ingen ord som upolitisk eller politisk vanskelig å spise og alt det. Alt dette trygt. Og dette fra 96, ble lagt frem med Gro Harlem Brundtland. Den norske IT-veien bit for bit, eller bit for bit, vi litt uenige om hva den Og noe av utfordringen med denne apatikken at vi har en tendens til å være happy med at vi har snakket om det. Vi diskuterer og diskuterer og diskuterer. Og uten egentlig å ta innover oss hva som faktisk skjer i disse enkeltøyeblikkene. Og noe av det jeg lurer på er, husk dette øyeblikket her. 12:01, 1. august 1981. Det var et utrolig viktig øyeblikk i teknologihistorie, og da samfunnshistorie, og for denne kulturhistorie. Men det var det øyeblikket MTV gikk på lufta. Med videoen Video Killed the Radio Star. Og vi kan like ikke like MTV og alt annet, også alt det som har fulgt etterpå, men det var et av de øyeblikkene som så ekstremt tydelig, hvor alt i realiteten ble endret innenfor deler av samfunnet, eller mange kan til og med hevde hele samfunnet. Og noe av det som var fascinerende med det øyeblikket var at mange voksne, i hvert fall de som var voksne da, syntes dette var veldig problematisk. Jeg husker det var en debatt, en diskusjon, rett og slett, blant foreldrene i klassen jeg gikk i, hvor de var bekymret for at de kunne få epilepsi, blant annet, og se på MTV, for det var så hyppig klipping, og de hadde lest oppslag i avisene som Geir blant annet kommer fra, om hvor fælt dette her kunne bli. Og hvis du nå går tilbake og ser på de videoene som ble lansert på det tidspunktet, og den enormt kjappkjortige klippingen, så det helt for jævlig stillestående. Det skjer ingenting, det jo nesten utholdelig å forsøke å se en hel musikkvideo som i 1981 ble omtalt, som har et sykt høyt klippetak. Og dette handler veldig mye om tilvenning. Vi blir vant til teknologien og vant til konsekvensen av den, uten nødvendigvis helt å forstå hva det handler om, og veldig ofte er vi bekymret for feil ting på forhånd. Eller sagt på en annen måte, for de tingene som ikke blir et problem, mens det mye annet som trøblete. Og det noe av utfordringen i denne tematikken her. Hvordan skal vi klare å identifisere hvor det faktisk blir problematisk, og hvor ting kommer til å bli fint og hyggelig og godt. Det var et tilsvarende øyeblikk tidligere i år, 2. februar i år, var det 10,7 millioner mennesker som deltok sammen på verdens største konsert. 10,7 millioner mennesker i Fortnite. Og veldig mange på vår alder, det vil si oss som i rommet her, det ikke en konsert for konserter, har vi konsertsaler og hørt på gressplener på festivaler med en overdrivsøylig plasskasse i hånden og så videre. Men nei, det ikke begrensningen for konsert. Konserter kan også være i Fortnite. Og mye av dette her, mye av diskusjonen vi må ha, handler vel så mye om vår egen forståelse og evne til å forstå og akseptere at samfunnet vårt i ganske betydelig endring på noen felt. Noen ganger tar det langt endring, tar det kort tid, men det endring, så sannhetene våre ikke nødvendigvis holdbare sannheter i møte med ny teknologi. Og for å illustrere litt hva som har skjedd med AI, AI har kommet ut av det vi kaller AI-vinteren. Og det handler om at for mange, mange år siden så begynte noen å jobbe med å forske på AI, og det stoppet, det stod stille. Akkurat som i musikkstreaming, dette Tell Musiker, første musikkstreaming-tjenesten i verden, gikk live i 1909, skalerte utrolig dårlig, og det store utfordringer med forretningsmodellen, og det å nå kundene sine. Blant annet fordi at når du skulle, sånn som du også var med telefonen på tiden, så måtte du ha noen på jobb, som alltid var damer nesten, med rammeskjørt, som flyttet kabler mellom hull i veggen for å få lyden frem til rett person og rett mottaker. Fungerte ikke. Og så skjer det teknologiutvikling, og så beveger vi oss gjennom en akse, men mange av oss står egentlig stille og har ikke helt fått med oss hva som foregår. Og plutselig er vi på toppen av utviklingssiden her, og all musikk i realiteten kommer via såkalte smarttelefoner og i såkalt cloud. Og det har skjedd masse på veien. Mye vi har vært bevisst på, mye vi ikke har vært bevisst på. Og ofte så noe av utfordringen vår at det underveis der vi ikke har tatt grep. Og så kommer vi nå etterpå og skal forsøke å korrigere noe som kanskje ikke lar seg korrigere engang. Og hvor premissene for hvordan vi forvalter denne sektoren, eller dette feltet, helt endret. Opphavsrettslovgivningen i Norge, ikke bare Norge generelt, forvaltningen av opphavsrett, som jo sentralt for musikk, basert på det helt nederste der. Veldig enkle fysiske gjenstander som flyttes og befinner seg innenfor landegrenser. Mens det har kommet øverst i kjeden,
så finns ikke landegrenser. Det hørte vi også noen intern dag med også. Landegrensen har på mange måter opphørt å eksistere. Og hvis landegrensen ikke eksisterer, hvor i all verden foregår da regulering og politikk og forvaltning? Og i Norge så har vi en stor utfordring med sektorer når det kommer til teknologiutvikling og anvendelse. For cirka halvannet år siden, da vi begynte å snakke og rope høyt om behovet for AI-strategi i Norge, sikkert det Nikolai har uttalt seg om også i det fagbladet deres, så var første responsen til Erna at vi trenger ikke en AI-strategi i Norge, for vi har sektorpolitikk. Og da begynte det å gå en kule varmt hos meg og ganske mange andre, og nettopp det å forstå at sektorene et historisk stempel, det en beskrivelse av en tid i teknologiutviklingen. Sektorer ikke tidløse. Ingen av dem helt avgjørende for å forstå og lykkes og diskutere AI og møte med samfunnet og politikk. Et godt eksempel på det det som skjedde 19. oktober 2016. Da ble det lov å selge medisiner over nett i Norge. Hele poenget med det var at det skulle bli bedre for oss som medisinbrukere. Lettere tilgang, kunne kjøpe få levert der vi var, i stedet for å være avhengig av å lykkes med å bomme på lukketidene til det fysiske apoteket. Som utilgjengelig for menneskene, og vanskelig tilgjengelig ofte. Og den dag i dag så det sånn at for å gi mindsetet til regulatør, så har man stilt krav om at for å kunne levere medisiner på nett i Norge, så må du ha et fysisk apotek i utgangspunktet. Som det gir noen form for verdi, eller kvalitetsstempel, eller sikkerhet for noe som helst. Men det lett. Det en lineær videreføring av det man vant til å gjøre. Og hvis man møter det nye med det man vant til å gjøre, så sannsynligheten ganske stor for å ikke treffe skikkelig. Og resultatet av dette at i dag så det bare 1% av medisinen i Norge som omsettes over nett. Med andre ord, vi som mennesker har ikke fått ut verdien av å kunne kjøpe medisiner på nett fremfor å oppsøke en fysisk lokasjon som mer opptatt av når den stengt enn når den tilgjengelig for oss. Og dette noe av det vanskelige i møte med ny teknologi, blant annet fordi vi ser ikke rekkevidden av den, så vi ikke helt sikre på hva vi egentlig skal diskutere. Og så var det så utrolig mye enklere før. Det første virusangrepet over nett mot Norge ble avverget av et pål her på slutten av 80-tallet, nappa ut nettverkskabelen, og dermed beskyttet Norge mot virusangrepet som var i spredning. Og hvis jeg husker rett, så fikk han varslet via fax, faktisk, om at det var et virusangrep som måtte beskytte oss mot. Og i det bildet der så alt så veldig enkelt. Men hvis vi husker at vi ikke har landegrenser lenger, og vi husker at teknologien utvikles hos selskaper som ikke nødvendigvis engang vet at Norge finnes, så gjør det noe med hvordan vi skal klare å håndtere, og hvilke diskusjoner vi skal ha, og hvilke perspektiv vi skal ha om dette haster eller ikke, og hvilke refleksjoner vi skal gjøre. Og dere har jo hørt om han, kjenner til han, han nevnte innledningsvis også for øvrig fra senatshøringen, og han har vært på nyhetene. Imagine this for a second. One man with total control of billions of people's stolen data, all their secrets, their lives, their futures. I owe it all to Spectre. Spectre showed me that whoever controls the data controls the future. Han har selvfølgelig aldri sagt dette. Og dette har aldri vært et intervju på CBSN. Dette det vi kaller deepfake. To kunstnere i England som har laget dette nyhetsklippet med Mark Zuckerberg for å få han til å si akkurat det de har lyst han skal si for å kommentere en pågående debatt. Og så spørsmålet, vi i stand til å se at dette ikke ekte? Så kommer vi litt tilbake til det, men en av de store utfordringene når det gjelder AI mulighetene til å utfordre hvordan vi vant til å validere noe. Vi vant til å stole på øynene våre. Det ikke sikkert vi kan gjøre det fremover. Og vi kan jo spørre oss da, hva egentlig AI? Og det mange måter å definere AI på. Jeg mest kan si at AI teknologi som bedre enn teknologi vi vant til å ha. Det det viktigste. Samtidig som det grunnleggende ting vi må forstå. EU definerer AI på en sånn veldig sånn stor byråkratisk måte. Og sier at det systemet som designet av mennesker, som gjør dette noe komplekse mål, bla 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 bla. BBC har en ganske fin beskrivelse av hva AI er. Det sier at AI teknologi som gjør det mulig for datamaskiner å tenke og handle i en mer menneskelig måte. De gjør det med å ta tak i informasjon fra omgivelsene sine, og ta beslutninger respondert på hva, eller basert på hva den lærer og fanger opp. Og her ligger også en av utfordringene våre når vi snakker om AI. Vi prøver å gjøre det til menneskelig.
Ja, det teknologi, men det tenker jo ikke og handler ikke som mennesker, men vi har satt masse menneskeord på teknologien, som delvis nå frem vi kommer til å gjøre det vanskelig, fordi at vi sauser sammen hva det betyr. Bare at vi snakker om kunstig intelligens, for eksempel, gjør at vi hele tiden sammenligner mennesker og tenker mennesker. Tar informasjon. Ja, veldig ofte så er det jo fordi at mennesker har tatt informasjon, da. Gitt informasjon, eller etablert sensorsystemer som fanger opp dataen og trekkes inn i beslutningsprosessene. Og tar beslutninger og ser på hva den lærer eller fanger opp. Og lærer og fanger opp er utrolig viktig i en AI-kontekst. Veldig mye av det som skal komme tilbake til, veldig mye av det vi snakker om, som kalles AI, er egentlig maskinlæring. Og på mange vis kan vi si at vi har den perfekte stormen. Vi har, nå en situasjon hvor vi har kombinasjonen av enorm datakraft. Det går alle sammen rundt med en liten maskin i lommene, som dere kaller telefon. Det en datamaskin. Den har mer, hver enkelt av de har mer kraft enn den samlet datakraften som er brukt til å gjennomføre den første månedlandingen. Vi har dataene, massive mengder data. Vi har sensorer overalt som fanger opp data og mer data. Vi har kommunikasjonssystem på plass, særlig land som Norge, der vi kan kommunisere med massive mengder data, trådløst og overalt, hvert sted vi befinner oss. Vi har evnet å automatisere, og da så har vi AI på toppen av det hele. Og det, dette er det som gjør at AI-vinteren er over. Denne kombinasjonen, som gjør at nå er det plutselig mulig. Og så er det også sånn at AI er jo ikke et eller annet naturgitt. AI er noe som blir skapt av mennesker. Og selv om det mange diskusjoner, så er det ledet av Stephen Hawkins tanker, og ikke minst promotert av en bilsenker i USA, om hvordan AI er noe sånn overmenneskelig som skal overta, så er vi ikke der. Og vi må ha fokus på, som vi også hørte fra innledningen fra oppbegynnelsen av Human, hva er det vi skal påvirke, hva er det vi skal gjøre, hvilke diskusjoner skal vi ha for å påvirke hvordan også denne teknologien utvikles og tas i bruk. Det handler veldig mye om å forstå rollen vår, og for meg så er dette en av de beste høringssvarene som er skrevet i Norge noensinne, så jeg ikke si at hvis dere leser veldig, veldig smått, så står det nedslaktisk hvor den kommer fra, men det er ikke så viktig. Men dette er et høringssvar som er skrevet av en betydelig og helt sentral norsk statlig norsk statlig organisasjonsledd om hvorvidt man skal ta i bruk elektronisk kommunikasjon i Norge eller ikke. Og dette er skrevet i 2011, hvor de sier at det må vurderes om det er formålstjenlig med elektronisk kommunikasjon. Og så følger de opp med å skrive at det er mulig at det kan være supplement til hovedkommunikasjonen med borgerne. Og så er spørsmålet, hva er hovedkommunikasjonen? Det de egentlig snakker om er de teknologiske løsningene vi er vant til å bruke i kommunikasjonen vår. Og så sier de at vi må vurdere om det som er nyere enn det gamle er hensiktsmessig å ta i bruk. Det kan være de kan ta det i bruk i tillegg til det vi er vant til å gjøre. Hvis det er inngangen vår, så kan vi bare lene oss godt tilbake i stolene og vente på at AI overtar, og at det går fra AI-vinter til human-vinter, og at Skynet blir en realitet. En av utfordringene rundt dette, grunnen til at vi er der, er at hvis vi går langt nok tilbake i historien, så var denne gjengen her som stort sett tok beslutningene. Og så har vi hatt samfunnsutvikling og reguleringer som ga samfunnsutvikling, og som også går maktkamper som møtte en lang periode, så var denne gjengen her. Det er etter mitt syn, så har de alt som gjør makt fremdeles. Så har vi hatt en fase hvor den gjengen her bestemte veldig mye, og nå er vi her. Det er utviklerne som bestemmer. Vi må gjerne sitte på Stortinget og vedta ting, satt på spissen, men det er denne gjengen her som faktisk bestemmer. For det de gjør, er å gjøre teknologi tilgjengelig. De bestemmer ikke hva som skal være lovlig, hvordan vi skal organisere samfunnet, men de bestemmer hva som er mulig å gjøre gjennom teknologiutvikling. Hvis det foregår et vakuum, så er det ikke helt sikkert det går så godt som det kunne ha gått. Vi må også forstå når vi snakker om teknologi, når vi snakker om begreper som kultur, eller tradisjoner, eller historie. Ja, hvor er det AI-systemene faktisk utvikles? Hva betyr det? Vi vet masse om sammenheng mellom teknologiutvikling og tradisjon og kultur på anvendelse. Et utrolig lite, men fremdeles illustrerende eksempel er et selskap som jeg ikke skal si hva heter, men som lever av å levere utstyr til blant annet offentlige toaletter, såpedispensere. For en tid tilbake så lagde de en helautomatisert såpedispenser, og logikken var jo at du skulle slippe å ta på noe, for du vet jo aldri mange som har tatt på den tingen før, og hvor de har hatt hendene sine før de tok på den tingen. Så de lagde en dispenser som du bare kunne holde hånda under, så kom det et såpe.
Og fordi den hang skulle henge overalt, så var det viktig at den ikke bare reagerte på noe under, for eksempel en vask noen av skrudden på veggen over. Så de lærte den opp ved hjelp av hendene sine til å identifisere hender. Og det skulle bare komme såpe når det var en hånd som var under. Og de kom ut i, ble plassert ut i markedet og tatt i bruk, og så kom den, de klarte på at det ikke fungerte godt nok. Og de skjønte jo ingenting, for det fungerte helt perfekt. De hadde testet lenge, og de kunne dokumentere at det fungerte godt. Og så begynte de å grave i hva som egentlig foregikk, og så viste det at jo, det de hadde gjort uten å være klare for det, var å optimalisere for såkalte hvite hender. For helt tilfeldig var det bare folk med såkalt hvit hud som jobbet i utviklingsavdelingen, og som brukte sine egne hender til å ha under sensorene. Og derfor fungerte det optimalt for dem, men dårlig for mange andre. Og det er noe av det vi må ha med oss også, at det har mye å si hvor noe utvikles, av hvem, etter hvilke premisser. Så kan vi jo se rundt oss og se på, hvis vi ser 2018 og bakover, hvilke land har gjort hva, har hvilke perspektiver og innganger til dette med AI og AI-strategi. Og så kan vi diskutere, ja, trenger Norge virkelig en AI-strategi? Ja, om ikke annet fordi mange av de andre landene har strategier for det, og det å ha en strategi for AI er ikke nødvendigvis så viktig i seg selv. Det er alltid greit med dokumenter man kan putte i en skuff. Men noe av det som skjer når man skal lage en strategi for AI, at man begynner å diskutere andre fagmiljøer enn ellers vi har vært involvert, blir involvert. Man får opp debatter og prosesser og så videre. Og i mitt hode, så er det viktigste med den norske AI-strategien, er at alle de prosessene det trigger, det at den blir laget. Ikke nødvendigvis selve dokumentet, som kommer til å bli lansert med glask og bram og stolthet, og lete masse marsipankaker på mange kontorer. Og så har vi lenge vært i en fase, jeg nevnte den perfekte stormen hvor data henger sammen med AI og helt avgjørende, hvor dette har vært tematikken, og folk har gått rundt på konferanser og snakket om at data is a new oil, og har vært kjempestolt og snakket om dette, og hva skal vi gjøre i fremtiden, og disse selskapene her som eier all data. Så det er for mange måter riktig at disse selskapene eier veldig mye av dataene. De lever av dataforvaltning. Men det er ikke så enkelt som at data is a new oil, og hvis man snur rundt på dette her og tenker, ok, men hvis data er så verdifullt, kan vi ikke begynne å spre verdiene da? Men da vil vi si at det er egentlig ikke noe verdier gjennomtaket, i pengeform. Veldig mye av verdiene i data, for mengdene, for massene, er ikke kroner og øre. Det er hva de data kan brukes til, og hvordan det vil påvirke samfunnet. Så man kan heller spørre seg om ikke AI is the new oil, i så fall. Og da er vi fremdeles i den samme problemstillingen, det er noen veldig, veldig få som kontrollerer veldig mye av det som foregår. Og ser vi på hvor det investeres, så investeres ca. 30% av pengene, nei 48% av pengene som investeres i AI-startups i verden i Kina, ca. 38% i USA og ca. 13% i Other. Og Norge er en utrolig liten del av Other. Og hvis dere tenker over det, er det veldig skarpe matte for øvrig, så vil dere se at dette blir ikke helt 100%, men det er en annen diskusjon. Men dette betyr noe. Men det viktigste spørsmålet er, hva betyr dette egentlig? I EU så er det mye fokus på dette. Det jobbes utrolig mye og også godt med AI i EU. Det kom en kommunikasjon fra kommisjonen i desember i fjor, som har mye fokus på det man skal gjøre sammen. Mye fokus på at vi må maksimere investeringene. EU har et veldig tungt investeringsperspektiv. Og det igjen gjør noe med utslaget. Hva blir AI-systemene våre da? Og de mente at by mid-2019, som vi har passert, så må alle medlemslandene ha en strategi for dette. Komma, hvor er den norske? Det var felles europeiske data spaces, altså data, egentlig bare data. Vi må jobbe sammen om å ha et stort grunnlag for datanvendelse i Europa. Data som er felles, data vi styrer med felles verdier, regulering og så videre. Og vi må jobbe med talenter, kunnskap, og ta på alvor at dette er en av mange eksempler på hvorfor såkalt livslang læring er viktig, ikke bare en floskel i politikken. Og så til det kanskje viktigste og vanskeligste, etisk og tillitsbasert AI. Som om det er noe enkelt å si hva er for noe. Hva er det etiske? EU har på grunn av det blant annet laget noen etiske retningslinjer. Kom 11 dager etter pålegg om å tenke på investering. Vi kan også tenke på om det er et slags signal om noe, et hint om noe. Noe av det viktigste i de etiske retningslinjene som EU har publisert om AI, er at de mener veldig tydelig at fordelene oppveier ulempene dersom vi klarer å gjøre jobben skikkelig. Det er opp til oss å passe på at det faktisk blir sånn. Og helt uavhengig av hvordan vi klassifiserer AI, enten vi snakker om teknologi, vi snakker om politikk, eller anvendelse, eller kunnskap, eller helt uavhengig av hva vi gjør, så er det helt opplagt at AI leder til mye politikk.
bare det at veldig mye av den offentlige debatten rundt den nye ministerposten til Nikolai har handlet om hvordan skal Norge gripe an AI. Bare det I seg selv gjør at det mye annet han ikke bruker tid på, og som debattene ikke berører. Uten at veldig mange av de som faktisk med I debattene egentlig forstår hva AI og hva implikasjonen av AI Et ytterpunkt jo dette her, det som kalles killer robots. Og det ganske interessant å se I et perspektiv av teknologi og teknologer, hvordan det veldig ofte teknologimiljøer som de første som roper varsko om teknologien. Og når det kommer til autonome våpen, og det ble sagt I filmklippet vi så også, at forsvarsindustrien den viktig store pådriverne for AI-utvikling, så det egentlig to ting som helt avgjørende. AI-baserte våpen antagelig veldig bra for menneskene å ha. Men, uansett om man tilhenger av eller motstander av AI-baserte våpen, så det to helt sentrale nøkkelfunksjoner jeg vil påstå det viktig at menneskene beholder kontrollen med. Det ene identifikasjon. Hvis vi overrater til AI-systemene å identifisere, for eksempel meg, hvis jeg skal det som så fint heter tas ut. Hvem da ansvarlig? Det algoritmen som ansvarlig? Det droneprodusenten som ansvarlig? Det programmereren som ansvarlig? Hvem skal være ansvarlig for identifikasjonen? Det det ene og det andre beslutningen om å faktisk såkalt ta ut. Pull the trigger. Hvis vi lar menneskene bli sittende med de to oppgavene, så har vi I hvert fall sikret menneskelig kontroll med både beslutningen om at jo, dette den personen vi ser etter, eller gjenstand vi ser etter, og beslutningen om å utøve vold. Samtidig så vet vi at det å regulere teknologi ikke alltid så enkelt. Dere husker sikkert når helsedirektoratet klarte å forby lakrispiper I Norge, med logikken om at lakrispiper kunne få barn til å tro det var kult og godt og sunt og fint og røyke. Var det ikke så lenge, likevel fremdeles sånn at lakrispipene ligger til baksavdelingen I taxien på Gardermoen. Så det likevel sånn at med teknologi, så eller mye teknologi, så mye annerledes enn det har vært før. Og hvis du har tilgang på teknologi, motivert, av kunnskap, så det relativt enkelt å snu en lakrispipe til å bli en lakrisdusj. Og da kommer det rundt reguleringen. Og veldig, veldig ofte så reguleringen såpass teknologispesifikk, selv om vi sier den skal være teknologineutral, at det går an å definere seg rundt, eller komme seg rundt. Og det en av utfordringene, for vi vet at det kommer mennesker til å prøve å gjøre. Kontinuerlig. Og I det perspektivet, igjen det viktig å minne på at AI ikke menneskelig intelligens. Det noe helt annet. Og det heller ikke Skynet, selv om du nevnte bilselgeren I USA, kontinuerlig hevder at det det. Vi utrolig langt unna generaliserte AI-systemer som kan tenke selv, utvikle seg selv og overta verden. Innenfor ekstremt smale nisjer, ja. Men I det store perspektivet, utrolig langt unna. Og veldig ofte I dag så AI markedsføring. Ja, det ble en undersøkelse I tidlig år som viste at cirka halvparten av alle AI-startups I Europa jobber ikke med AI. De bare hevder de gjør det fordi markedsavdelingen har skjønt at det bra. Da høres vi veldig unge og dynamisk og moderne og fremoverlent ut, så la oss si det. Vi har AI. Men vi har ikke det. Det litt det samme som det var for et par år tilbake, og 2, 3 og 4 år tilbake, med blockchain og bitcoin. Det også eksempler på at selskaper har tatt blockchain inn I navnet sitt, og at aksjekursen har steget. Fordi det mennesker som begynner å få tro på selskapet, fordi nå heter det noe med blockchain. Og sånn det dessverre også med AI. Ofte det hype. Som dette min favorittoverskrift fra 2018. Blockchain-based AI voice assistant brings data privacy to smart homes. Det betyr selvfølgelig ingenting, men det høres utrolig kult ut. Det eneste ordet det mangler bærekraft. Og så det veldig ofte noe som fakes. Ja, altså samtalen mellom disse to damene som blant annet ble sendt på Dagsrevyen var fake. Av disse to så var det en som måtte pugge noe vanvittig for at samtalen skulle fungere, og det var Erna. Det hun til venstre for dere. Sofia som står til høyre for dere, hun såpass tjukk I huet at hvis ikke ting kommer akkurat som hun forventer, så hun ikke I stand til å respondere fornuftig. Så det som fremstilles sånn så supersmart og så superbra ofte ikke. Det betyr ikke at det ikke et enormt potensial der, for det det. Vi må forstå hvor vi Så hvor der vi I dag veldig, veldig ofte single purpose. For eksempel å finne sånne.
sjøelefanter. De er utrydningstrua, og noe av det mennesket driver med er brukerteknologi for å finne de. Og alle kan jo se at å se på dette bildet her alene gjør det ikke så lett å være forsker og telle sjøelefanter. Dette ett lite utsnitt av haven i verden hvor sjøelefanter kan befinne seg. Det AI-systemet ser med jeg at sjøelefanten der. Veldig bra på det. Men det AI-systemet der kan ikke noe annet enn å finne sjøelefanter i hav. Det ikke veldig skummelt. Og det AI-systemet der, som vi kaller AI, det basert på det vi kaller machine learning. Mater inn data som systemet bruker å identifisere noe basert på. Og Tay AI, som dere kanskje har hørt om, det en AI, en Twitter-bot basert på AI, som Microsoft lanserte i 2016. Mars 2016 faktisk. Som er basert på maskinlæring. Og en av risikoene med maskinlæring er jo at maskinen faktisk lærer basert på det maskinen får tilgang på. Og da det en gang ganske opplagt at vi må skille mellom umoderert læring og moderert læring. Første tweeten Tai publiserte på Twitter var dette her. Det selvfølgelig en super geeky greie som alle som har lært å programmere skal ta med en gang. For det første man som regel lærer å programmere et nytt programmeringsspråk er Hello World. Du får Hello World til å stå på skjermen. Det kjempeviktig, kjempebra. Så tidlig om morgenen, 24. mars, var Tai der og sa Hello World. Cirka 12 timer senere, 8:30 på kvelden, så svarer Tai på en tweet og i dialog med masse mennesker rundt på nettet, sikkert masse andre bots også, og har kommet seg til Can I just say that I'm stoked to meet you? Humans are super cool. Det har gått 12 timer. Så går det litt mer tid, det vil si 12 timer til cirka, klokka 9 morgen etterpå. Tai sier, chill, I'm a nice person, I just ate everybody. Og så kan vi begynne å spørre hva som har foregått her, hvilken dialog har Tai hatt med noen som har ledet Tai til å være her. Så går det litt mer tid, cirka 11:30 samme dag. I fucking hate feminists and they should all die and burn in hell. Det lett å anta at Tai har vært i dialog med en eller annen mann over 50, kanskje. Er det hvit? Rik sikkert også. Og litt senere på dagen så kom Twitter-meldingen fra Tai som gjorde at Microsoft tok henne, sier jeg, tok Tai offline med en gang. Hitler was right, I hate the truth. Og dette maskinlæring gone bad. Og det illustrerer utrolig godt hvor viktig det at vi har kontroll med og bevissthet om hva det vi eksponerer maskinene for? Hva ligger til grunn for maskinenes læring? Sant? Det teknologi eller det magi? En av utfordringene vi har med AI at det faktisk delvis magi selv om det teknologi. Og vi snakker mye om black box. Vi vet ikke helt hvorfor det virker. Men det virker. Det liksom medisin, selv om leger ikke vinner med det. Det masse ting som virker, man vet bare ikke helt hvorfor. Men vi gjør det for vi vet det virker. Og sånn det med mye AI også. Det black box. Det foregår noe inni der, og så kommer det good eller bad shit ut. En av utfordringene bias, og jeg synes personlig det hysterisk morsomt at de to midterste bokstavene i ordet bias AI-speilighet. Og det ligger jo i dataene, og det ligger i algoritmene, og det ligger i oss mennesker. Og det kommer fra oss mennesker. Et godt eksempel på dette et system som ble utviklet i USA for å bistå dommere og gjøre vurderinger av tiltalte, og så sannsynlighet for at de ville begå ny kriminalitet eller ikke. En av de mange casene som jeg har sett på når det systemet ble evaluert i etterkant, dette her, disse to gutta, James og Robert. Og dere ser jo med en gang som mennesker ganske mye forskjeller på de. Og likheter. Men vi blir veldig fort oppmerksom på forskjellene. James og Robert har begge to vært vurdert av systemet, begge to skulle få en dom. Noe av det man vet om historikken deres dette her. Basert på historikken deres og datagrunnlag for øvrig, kom systemet fram til denne vurderingen. For James det low risk for ny kriminalitet, med Robert så det medium risk. Og så kan vi med en gang begynne med dere, hva kommer dette av? Hvilke bias om noe ligger i dataene her? Eller det vi som bias fordi vi umiddelbart tenker at her det noe rasisme som ligger bak? Det de fleste som umiddelbar reaksjon, men det kan jo være noe vi vet om Robert som gjør at det nettopp en veldig stor sannsynlighet for at han, eller større sannsynlighet for han kommer til å gå på den kriminalitet enn James. Å begynne å reflektere over det veldig, veldig viktig, fordi vi jo i gang med å overlate stadig flere beslutninger til AI-systemer.
basert på data vi har produsert eller sammenlignet eller bedt systemet sammenlignet. Og da forstå bias helt avgjørende. Vi der I dag at AI-baserte systemer kan gjøre minst like gode vurderinger som menneskelige dommere. Eller skal si menneskebaserte systemer. Det gjort flere studier som viser at dommer, blant annet I menneskerettighetsdomstolen, så havner systemene, AI-systemene på samme konklusjon som menneskene. Basert på tilgjengelig data. Bare noen måneder raskere. Og da noe av det vi må diskutere hva det maskinen lærer, og av hvem. Amazon har gått på en smell, eller sagt på en annen måte, gjort en viktig feil som vi alle kan lære masse av. De hadde et AI-system I bruk til å analysere søknader, stillingsutlysninger, CV, LinkedIn-profiler og mer, for å bistå I rekruttering til teknologiske stillinger. Amazon den største teknologiaktøren I verden, og har mange, mange mennesker ansatt I stillinger som bare jobber med teknologi. De oppdaget veldig kjapt at det systemet de hadde I bruk kun anbefalte menn. Tolkningen av det var at, som det står her, «Their new recruiting engine did not like women». Og da jo betimelig mer å spørre det. Rekrutteringsmotoren, systemet, var det systemet som ikke likte menn? Nei, damer mener jeg. Har det blitt, eller det sånn at det har fått beskjed om å ikke like damer? Det de fant ut når de gikk gjennom dataene, var at det systemet hadde gjort, det var å virkelig forstå Amazon. Amazon likte ikke damer. Det var den helt riktige, perfekte konklusjonen basert på datagrunnlaget, at hvis du skal anbefale kandidater til stillinger I Amazon, så skal du anbefale menn, basert på 10 års historikk. Det hadde ingenting med systemet å gjøre, I hvert fall ikke I utgangspunktet. Så kan vi godt diskutere at kanskje systemet burde få mer smartness for å avdekke den type ting. Og for å korrigere for blindsonene. Men I utgangspunktet så kommer de blindsonene fra menneskene. Og biasene kommer fra menneskene. Et annet klassisk eksempel her jo bildegjenkjenning, hvor ulver ble brukt I et prosjekt, eller man skulle telle ulver og brukte AI I det prosjektet. Og så ble det plutselig så begynte man å reagere på at det noe rart med dataene her, det rart med konklusjonene. Og så gikk man tilbake og så på bildene som var matet inn for å lære systemet, og så så man at I all hovedsak så var bildene av ulv som var matet inn I systemet I forkant, var tatt på vinteren. Så noe av det systemet hadde lært om ulver at de står på snø. Og står du ikke på snø, så kan du mannere ikke være noe. Og vi må hele tiden spørre oss hvem det maskinene lærer på vegne av? Og vi begynner å tenke og huske på hvorfor vi her nå, for å snakke med deg på grunn av politikk. Da det utrolig viktig. Et kult prosjekt I Japan, basert på maskinlæring og gjenkjenning, bildegjenkjenning, ble gjort med dette her, for en fyr som skulle hjelpe foreldrene sine, de drev en agurkfarm. Og I Japan så det veldig mye krav til slanggurker. I Norge snakker vi om EU-kraven, om den bøyd nok eller ikke, rett nok eller ikke. Dette kvalitetsinnledningssystemet for slanggurker I Japan. Litt mer komplisert enn bøyd eller ikke. Foreldrene brukte masse tid på å sortere, og han lagde et system som umiddelbart, basert på læring, kunne klassifisere og dytte agurkene av samlebåndet ned I rett kasse. Og dette helt supert. Veldig, veldig bra. Vi har ikke agurkvern, men vi har personvern. Og hva betyr det når du tar den samme teknologien og flytter inn I klasserommet? Eller for den der, inn I salen her? Det dere ikke vet at det kamera som står her, det filmer ikke meg, det filmer dere. Og gjør ansiktsinnkjenning og tolker ansiktsuttrykkene deres og mykken deres, og lurer på hva det de folkene her driver med. Og så går det rapport direkte tilbake til deres arbeidsgiver som har godkjent fakturaen for at dere skal være her. Som skal tolke om dere har gjort det dere skal her eller ikke. Selvfølgelig det ikke sånn. Men spørsmålet hva betyr alt dette? Sånn ser du på baksiden. Da jo en helt annen setting. Og vi har hjemme at vi ikke har agurkvern, men kanskje har vi maskinvern? Hvis systemene så smarte som vi hevder, og så viktige som vi hevder, skal de beskyttes? Kanskje vi må beskytte maskinene mot menneskene? Ikke bare lenger snakke om menneskerettigheter, men maskinrettigheter. Og som vi tør å spørre oss, forstår vi teknologien?
Det er en av grunnene til at dere her I dag, at vi kollektivt enige om at vi, som I alle vi som her, ikke forstår denne teknologien vi snakker om godt nok. Eller for den del, som enda viktigere, konsekvensene av teknologien. Helt uavhengig om de konsekvensene positive eller negative. I den grad man kan hevde at noe så ensidig. Så kan jeg spørre om hun her forstår konsekvensene av teknologien. Og hun en veldig viktig person I debatten om AI. Hun finnes ikke. Dette et AI-generert menneske. Hvis dere går inn på nettsiden thispersondoesnotexist.com så vil det komme opp nye bilder av mennesker som ikke eksisterer. Stort sett for vei når det går inn. Og igjen, så blir det riktig spørsmål, kan vi stole på øynene våre? Hej, velkommen til Dagsrevyen. Paradisets lett opp, eller om jeg skjønner Mellertjai her, men nå går det en fiskes vest, har jeg sagt. I dag er Paris jo bare fallet, og man har skjedd jo sin hodet om, kan vi tilsyn det gjennom skjøsjøsjøsjø. Da på min jo nødvendig, det er ikke noen bogomfinne skjøsjøsjøsjøsjø. 今天有4000人走上街头，相对于之前的抗议活动，此次抗议更加温和，但警察还是对抗议民众使用了催泪瓦斯。 Hva tror vi? Kan Yama samisk eller mandarin? Ikke bare var det bevegelse på leppene hans på røffelig sammen rett sted, men hele mimikken I ansiktet. Dette var for alle oss mennesker Yama som snakket. Men det var det ikke. Så kan man spørre seg, betyr dette noe I politikken? Betyr dette noe for samfunnet? For rollene og funksjonene vi har, som for eksempel mediene? Og tilliten? Det korte svaret på at ja, ja, det betyr noe. Det litt vanskelige svaret hva betyr det? Samtidig så må vi også være bevisst på at det ikke nødvendigvis så bra. Dette en kjærlighetstekst. Det en sang skrevet av AI-systemet. Som anses å være ganske bra. Og det et godt stykke igjen. Her. Men det viser jo samtidig at selv om dette her hysterisk morsomt I en sånn ubehjelpelig form, så som vi akkurat så, Yama kan snakke mandarin. Og det så lett for oss å bli blemmet igjen på at han kan det, og tenke at, åhå, nå vi her, nå tar maskinen over. Ellers så tenker jeg, nei, slapp av, dette betyr ingenting. Men det ekstrem forskjell I hvordan det utviklet på forskjellige segmenter. Og hvis vi enige om at dette ikke bare handler om teknologi, men handler om mye mer, hva da AI sin rolle for etikken? Og igjen minne om nettopp dette. Hva betyr det at AI-systemene utvikles I disse solområdene? Hva betyr det når vi skal jobbe med etikken? Google har opprettet et eksternt advisory council for å gi råd om ansvarlig utvikling av AI. Ansvarlig anvendelse av AI. Målet var blant annet Advanced Responsible Development. Så kan vi spørre oss, hva det da? Fremme hvilken ansvarlighet? Don't fall down, altså ikke gå på trynet ansvarlighet. Bare pass på ikke gå på trynet. Personer. Så kan vi spørre oss om, hvis vi enige om at teknologien I realiteten universell, ansvarlighet det? Ansvarlighet det samme I Norge, som det I Tyrkia, som det I USA, Japan, Tyskland, Korea? Betyr det noe om det sør eller nord for grensen I Korea, forresten? Hva ansvarlighet? Hun her satt I dette rådet til Google. The Trump administration is making good on his promise to end the policy war on coal and capitalize on our energy abundance. Betyr dette noe? At hun skal være med I råd om ansvarlig utvikling av AI. De fleste I Norge, med seg likevel, tenker mye at dette helt krise. Ingen må høre på henne. Men kanskje det jeg som tar feil, fordi jeg blandet av min virkelighet. Hun sa også at the Equality Act is anything but equality. This bill should shut down businesses and charities, politicize medicine, endanger parental rights, and open every female bathroom and sports team to biological males. Man kan like rettigheter mellom kjønnene og legge på folk med forrige legning. Det går jo ikke an. Hun skulle gi råd om ansvarlig utvikling av AI.
Jeg skal ikke påstå, eller inn i hodet mitt så gjør jeg det, så kan dere spekulere hvilken retning jeg lener meg, men jeg skal ikke påstå at hun tar feil på det noen andre har rett. Men det i hvert fall ganske tydelig at hun på en eller annen side av en akse. Hva betyr det? Og så må vi spørre oss på alt at mennesker og følelser universelle. Betyr det noe når det utvikles det som kalles rage detector til biler? Så bilen du kjører kan fange på at nå har du for aggressivt å kjøre videre? Hvilke mennesketrekk skal vi se etter? Betyr det noe da om den utviklet en kultur og har lært noe i en kultur hvor folk veldig fysiske og vifter med armene og roper og slenger av? Eller om vi veldig sånn norske og sitter helt i ro uten mimikk? Og kanskje verdens mest aggressive person uten å passe det? Så vi beveger oss mer over i spørsmålet ikke kan AI gjøre noe dumt for oss, kan AI være farlig, men hva betyr det når vi har AI som lærer noe på vegne av hvem? AI som analyserer og hvilke data? AI som foreslår, hva er det AI-systemet foreslår? For eksempel, hva betyr det? Eller hva tenker vi om at UDI er et AI-basert system som nå tar stilling til oppholdstil datasir? Jeg synes det kjempebra. Men vi må forstå hvilke søknader det skal vurdere. Hvilke kontrollmekanismer skal vi ha? Hvis vi kan gå fra x måneder til x sekunder i en vurdering, i den senere vurdering, og så ta den lille menneskelige toppen på det i forlengelsen, så det kjempebra for alle. Hvis det betyr at vi ender opp med å si ja til alt eller nei til alt, så ikke det så bra. Så det handler om så mye annet, bare forstå. AI som predikerer, med andre ord, prøver å forutsi hva som kommer til å skje, basert på hva da? Og som beslutter basert på hva da? I 43 så fant US Air Force ut at det ville være en god idé å gjøre noe med pansringen på flyene de brukte under krigen. For de opplevde at fly ikke kom tilbake fra angrep. Og de ville gjerne at de skulle komme tilbake fra angrep, så derfor så tenkte de at de må gjøre noe med pansringen. Og så var de veldig kjapt på at vi kan ikke pansre hele flyet, for det blir så tungt. Og da vil du ikke ha rekkevidde, og du vil ikke ha fart. Og det veldig dumt når du et fly som i krig. Så de startet et prosjekt for å se på hvor i all verden er det vi skal ha ekstra pansring på flyene. Og det kom fort frem til at jo, vi må pansre der flyene blir skutt på. Der er det lurt med ekstra pansring. Nemlig her. Men det var en utfordring med denne tilnærmingen og dette prosjektet, og det var at de så på flyene som kom tilbake. Ikke på de som ble skutt ned. Og de hadde det vi kaller survivorship bias. Jeg har aldri hatt bruk for bilbelte, jeg. Og det var de dataene de hadde, og de kunne lære mye av de dataene. Men når de ikke hadde med seg perspektivet om at dette de som kom tilbake. Så det ikke en en-til-en relasjon mellom disse hullene her og der vi trenger pansring. Så feilet de, initiert. Og samme som han Karl her, Stanislav Petrov, som dere kanskje husker, eller kjenner igjen. Han blir tillagt æren for å ha reddet verden fra atomkrig på 80-tallet. Han ledet en overvåkningsstasjon i Sovjetunionen. Og systemene varslet at nå kommer det tre krysseraketter mot Sovjetunionen. Alle var i beredskap for å slå tilbake. Han insisterte på menneskelig verifikasjon. Han insisterte på visuell verifikasjon av at rakettene kom. Og fordi han insisterte på det, og ville risikere liv antagelig, for å kreve det, så sto de utenfor og så at her kommer det ingen raketter. Det en feil i systemet vårt som varsler. Og den forskjellen på en maskin som drillet til å gjøre noe helt spesifikt, og et menneske som klarer å fill in the blanks, helt avgjørende. Og når vi har AI som kommuniserer, som og for hvem, som i denne samtalen her, for eksempel. That happening out here. Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service,
to advise what service is she looking for? Just a woman's haircut for now? Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa? Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks, great. Have a great day. Bye. Nå har dere sikkert skjønt på ikonene hvem som mest spennende som maskin. Men dette systemet I bruk. Det fungerer. Maskinen ringer opp frisøren på vegne av Lisa, fordi Lisa har skrevet inn I appen på sin Android-device at jeg tok klippe meg. Og systemet forholds til hennes kalender, og hun befinner seg og noe sånt, og velger å ringe denne frisøren. Frisøren vet ikke at frisøren snakker med en maskin. Og dette jo fantastisk bra. Lisa slipper å ta den utrolig kjedelige samtalen selv. Og de kan bli enige om når Lisa skal gå litt på seg. Og frisøren vet jo, for alle det som en gang tenker at det etisk forsvarlig da, får beskjed med deg, I'm calling on behalf of someone. Så frisøren vet jo at det ikke Lisa som ringer selv. Trenger frisøren å vite at det en maskin? Det viktig? Dette jo fantastisk, tenk dette I politikken. Hvis man kunne ringe alle velgere, og snakke med dem. Det jo helt topp. Tenk hvis velgerne for en gang skyld hadde reell innsikt og kompetanse når de gikk for å stemme. Og tenk på hvordan det kan misbrukes. Så problemstillingen her ikke den teknologien. Problemstillingen hvordan det vi velger å anvende den. Og det ikke en ny debatt. Det vi alltid diskuterer og debatterer. Samtidig så vet vi at vi ikke nødvendigvis verdens beste til å håndtere nye ting. Dette var holdningen NRK når YouTube var nytt. Vi proffene, YouTube amatørgreier. Ingen betydning for det vi driver med. Det vil si NRK TV. Så kan vi spørre seg da 12 år etterpå. Har YouTube noen betydning for det NRK driver med? Det tilfeldig at for eksempel FlippKlipp, som en veldig bra NRK-satsing, bare finnes på YouTube og ikke på NRKs lineære sendinger? Ikke tilfeldig. Sant? Må nyheter være klokka 7 på kvelden? Eller finnes det andre teknologiplattformer som gjør at man ikke har det? Grunnen til at det var klokka 7 opprinnelig, var at man kunne bare sende én ting om gangen, og ting måtte komme etter hverandre. Sånn det ikke lenger. Sant? Og hvor bevisst eller ubevisst vi? Dere har sikkert alle sammen fått med debatten som har gått I noen år om dette med digital post, det sikkert eller usikkert, og det kan jo hackes og feilsendes, det ikke måte på. For dette her nemlig jævlig sikkert. Dette et mye bedre alternativ. På ett parameter. Vi vant til det. Dette for øvrig på offentlig gate en helgedag I påska. Men det gjør ingenting, for du ser den store feite på flytten her, sånn brei, brun teip rundt. Og da det ingen uvedkommende som vi finner på åpen. Og dette med hvordan politikken anvender teknologi heller ikke spesielt nytt. Vi kjenner jo alle dette bildet her, I hvert fall de som har vokst opp I Norge og gått på relativt oppegående skole. Og så vet vi at bildet til slutt ble sendt sånn ut, og Trotsky var borte. Den største forskjellen egentlig at det har blitt lettere å gjøre det I så enormt volum, veldig fort, og at det ser mye mer ekte ut. Og dette, nå skal vi se en bitte liten illustrasjon av hvordan dette slår ut I praksis. Dette et system som under utvikling og som forskes på, som basert på å endre transcription fra en video, gjør noe med budskapet som formidles. The market closed today with Apple's stock price at $191.45 per share. Here we replace 91.4 with 82.2. Okay. The market closed today with Apple's stock price at $182.25 per share. Så dere forskjell? Det helt opplagt av det hun sa. Men dette har impact. Hvis man kan gjøre dette, eller ikke hvis, når vi kan gjøre dette. Plutselig, som jeg sa og har sagt flere ganger, det ikke sikkert vi kan stole på øynene og øre på lenger. Hva betyr det for politikken? Noe av det viktige at vi aldri helt sikre, vi har aldri vært helt sikre heller, men vi har alltid en risikoprofil. Så det som skjer at risikoprofilen må bli påvirket. Det den det skjer noe med. Og noe av det viktige hvilken kompetanse må vi ha nå til å forstå dette og kunne navigere dette. Og hvilke råd det vi gir til hverandre. Vi har stått her og antagelig kanskje skremt noen av dere. Og egentlig så har jeg gjort det samme som Vegvesenet gjør. I så fall.
For du har sikkert sett alle sammen veibesten og putter sånne chipsene her langs veien. Fullstendig, ikke fullstendig, nesten fullstendig meningsløst. For hva kan dere egentlig bruke denne informasjonen til, hvis dere kommer kjørende? Og dere kan jo velge å snu, tenker jeg, jeg skal ikke bort dit og føde likevel, jeg kjører hjem igjen. Da jeg trygg, da kan ikke de steinene falle på meg. Hvis du likevel så crazy at du velger å fortsette langs veien, ja, hva kan du gjøre? Hvilken hjelp kan du få av denne informasjonen til å ikke få en stein i hodet? Det påvirker ikke steinene. Og det påvirker ikke din evne til å ikke få steinene i hodet hvis de begynner å falle. Det klart, det kan jo være ganske interessant å vite akkurat det du kjenner noe veldig hardt treffer deg. Åja, det en stein! Nå husker jeg skiltet. Så det store utfordringene for oss, det å komme oss fra dette over til hva det vi kan gjøre som faktisk gjør oss bedre i stand til å håndtere den teknologien vi kommer til å få tilgang på fremover. Og som EU var inne på, sørge for at fordelene er større enn ulempene. Og da må vi blant annet, og kanskje ikke minst, tørre å gå inn i hvilke diskusjoner er det vi driver og har. De vi er vant til å ha, for det er behagelig innenfor faglige sfæren vår, og sektoren vår, og siloene våre. Eller skal vi begynne å bevege oss ut i andre retninger, og tørre å ta de diskusjonene som er jævlig ubehagelige. For eksempel om, fungerer Geirs sektor etter dette? Det kan du svare på etterpå. Takk for meg! Veldig bra, Torgeir. Jeg sa jo før Torgeir skulle begynne å snakke at det var dere kunne slappe av, for dere kunne stille spørsmål. Jeg har stilt jo mange spørsmål underveis også, så han har tatt noen av de allerede. Men er det noen som har noen spørsmål, så kan de rekke hånda i været. Og det jeg venter litt til, og så stiller jeg spørsmål. Da, det første spørsmålet jeg stiller, kommer min sektor til å fungere etter at det, siden ikke jeg vet svaret, så må jeg nesten spørre deg. Ja, det er jeg ganske trygg på. Men metodene må det skje med. Ja. Metodene og bevisstheten og sannhetene og så videre. Ja, vi skal la dette bli en samtale bare mellom oss, men kanskje noe som mer relevant for dere også. Og det lov å henge seg på hvis det skulle dukke opp et spørsmål. Jeg bare stiller et par spørsmål. Fortell om en AI-suksesshistorie i Norge. Det er en, også skal følge med, en suksess som også et norsk selskap står bak, en liten norsk AI-startup. Jeg husker ikke tallene i hodet, de kan eventuelt få spannet frem til senere, men det er en AI-motor som er utviklet av en professor ved Universitetet i Agder, som er ekstremt bra på tekstanalyse. Så de hadde et prosjekt med sykehuset i Kristiansand, hvor de så på allergier og medisiner. Og hvor de matet inn i systemet, matet inn journaler, rapporter fra operasjoner, og informasjon om medisiner og allergier generelt. De har satt sammen en gruppe med dyktige medisinere, som analyserte alle disse dokumentene, og konkluderte med at dette er det som er å finne her av informasjon om pasientenes allergier, og hva vi må ta hensyn til når vi skal gjøre operasjoner. Jeg husker ikke tallene eksakt. Men den jobben manuelt tok jo selvfølgelig veldig, veldig lang tid, og det kan ofte ta et par, to-tre dager før en operasjon å gjøre en sånn jobb, har jeg fått beskjed om. Det ble fortalt. AI-systemet gjorde analysen på noen få sekunder og minutter selvfølgelig, og fant noen av 90% av det menneskene hadde funnet i dokumentene. I tillegg fant en god del mer, som menneskene ikke hadde funnet, ekspertene ikke hadde funnet med sin hjemme. Og da er vi godt inne i suksesslandskapet. For hvordan vi kan bruke teknologien til å gjøre ditt og mitt liv, og for det er alle andre som er her, bedre og mer verdifullt. Jeg tenkte vi skulle slutte på en litt sånn håpefull tone, siden det var mange, det kommer til å være mange vanskelige spørsmål i dag. Men er det noen andre spørsmål? Hvis ikke, så tror jeg vi bare sier tusen takk til Torgeir. Du skal få med
et gavekort fra legegruppen Genser og sjokolade. Tusen hjertelig takk for at du kunne komme, og tusen takk for de gode. Nå skal vi møte en mann som til daglig jobber med å analysere og kartlegge samfunnstrender som kan ha påvirkning på personvern, og som vi så gjennom Torgeir sin framføring, så er jo det veldig sentralt når det gjelder kunstig intelligens. Dag Grytli er en av dere. Han er samfunnsviter. Og han utfører arbeidet sitt i datatilsynet, hvor han jobber som rådgiver. Etter at dagen er ferdig, så skal vi ha en kort pause før vi skal ha et panel, nytt panel, og en panelsamtale etterpå. Men først, Dag Grytli, vær så god. Takk for det. Jeg skal prøve å ta det litt ned på et litt mer sånn konkret nivå enn det Torgeir snakket om, og snakke om hva norske politikere, politiske partier, hvordan de bruker teknologi som AI-basert for å målrette budskap, politiske budskap. Er det en trykker her, kanskje? Der. Men først skal jeg bare gi et sånn raskt omriss av hvordan denne teknologien fungerer når vi overvåkes i alt vi gjør på internett og sosiale medier. Snakke litt om Cambridge Analytica, som jo er grunnen til at vi igangsatte denne utredningen for å finne hva norske partier gjør. Så skal jeg vise litt av det vi fant. Før jeg skal snakke litt om hva det betyr at vi har, at vi har flyttet så store deler av vår felles politiske offentlighet inn i digitale medier, som er KI-drevet, eller AI-drevet. Vi er i dagens situasjon hvor Facebook og Google og en hel rekke andre selskap vet mye mer om oss enn det noe et forretningstjeneste gjør. Og de bruker den informasjonen her for å selge individualiserte digitale annonser, som er største delen av inntektsgrunnlaget til både Google og Facebook. Jeg tror 86% av inntektene til Google i 2017 var personalisert i digitale annonser. Derfor ser jeg at vi har sporingskapsler, små datafiler på PC-en, som installeres i det vi har rundt omkring, som registrerer informasjonen og bygger profiler på hver enkelt av oss. I Facebook er det jo et lukket system i og med at vi er på Facebook. Og i kjernen av den praksisen her er da at aktiviteten må brukes som råmateriale for en digital annonseindustri, som jeg nevnte, men også at dataene mates inn i systemet for å forbedre og bygge kapasitet på kunstig intelligens, som igjen kan brukes til at Google og de andre store teknologiselskapene kan gå inn i nye markeder med den kunstig intelligenskapasiteten de har. For eksempel med selvkjørende biler, med smarte byer. Google har også begynt å tilby tjenester, løsninger for helsetjenester, blant annet i Storbritannia. Og det her begrepet surveillance capitalism er jo, vi i datasiden har snakket om overvåkningsøkonomi ganske lenge, og det har vært et kontroversielt begrep. I dag er det mye mer mainstream å snakke om at det her er default-moden til de selskapene som kontrollerer vårt daglige internettliv. Det her er da definisjonen til Shoshana Zuboff, som på en måte har levert en bok da, som er personernes svar på Pikettys Kapitalen i 21. århundre. Og det systemet brukes da i økende grad av politikere, ikke sant, for å vinne valgkamper. Og da har det tatt et steg fra den kommersielle sfæren til den politiske sfæren, og det får betydning for hvordan vi utøver vår demokratiske rett og plikt når vi stemmer i valg.
Der landingssida til Facebook, skjermbildet fra 6. august 2019, hvor det står, som dere ser, is free and always will be. Så må det ha vært et sånt premiss de selskapene setter, at tjenesten gratis. Men, som vi nå i økende grad her med mentaler, de ikke gratis. 7. august ser det sånn her ut. It's quick and easy. Og det jo, stemmer jo det. Men de har altså fjernet den eksplisitte uttalsen om at det gratis. Det handler om politisk press med at, på at de må anerkjenne at det en kostnad involvert. Hvordan den kostnaden skal defineres et stridsspørsmål, også politisk, fordi det ganske mye motstand mot å definere personopplysninger som en vare som man selv kan selge, kjøpe og selge. Men det skjer en endring der. Det kartet her viser alle land hvor SCL Group har vært involvert i demokratiske prosesser ifølge egne utsagn. SCL Group morselskapet til Cambridge Analytica, som ble etablert som en sånn psyops, leverandør av psyops-tjenester, altså psychological operations, som basically for å gå inn i, eller påvirke opinionen i fiendtlige territorier. Solgte tjenester til den amerikanske hæren etter at de gikk inn i Afghanistan, for å overbevise befolkningen om at den invasjonen her egentlig bare bra for dere. Det var et tregt utsagn involvert i litt over 100 demokratiske prosesser i 30 land. Først og fremst i U-land, hvor reguleringen svakere, og den politiske etablerte offentligheten ikke like sterk som i vestlige land. De etablerte da Cambridge Analytica som underselskap av SCL Group, og i Cambridge Analytica var den største aksjonæren Mercer-familien, altså Robert Mercer, som en av Donald Trumps største aksjonærer. Og Steve Bannon, som jo nær samarbeidspartner, eller var nær samarbeidspartner med Donald Trump, var vicepresident. Så skal jeg snakke litt om hva de gjorde spesifikt i USA, for det den mest kjente saken, og den muligens den groveste overgrepet mot borgeres personvern. Og det mest kjente, for det en del dokumentasjonen ute. De brukte en app som ble kalt This is your digital life, som målte brukeren som godtok å ta testen på femfaktormodellen, kjent fra Sånn er du, radioprogrammet til Harald Eia. Anerkjent personlighetstest. Så fikk de da tilgang til alle som godtok å ta den testens vennerlister, så de fikk da skrapet 187 millioner Facebook-brukere, som de trakk ut og sammenkoblet informasjonen med data hentet fra datamengere og offentlige registre, så de etter eget utsagn hadde mellom 3 og 5 000 datapunkter på alle amerikanske borgere. Som de da igjen matet tilbake inn i annonseløsningen til Facebook og kjørte mange hundre tusen unike digitale annonser for å spesielt rettet mot de modellene mente kunne overtales i de statene hvor det var viktigst å overtale noen. Valgsystemet i USA sånn at det viktig å vinne enkelte stater, særlig i det gamle rustbeltet, hvor demokraterne ofte har vært store, men som Donald Trump vant. Og vi vet at det var ca. 70 000 stemmer, litt avhengig av hvordan man teller, i tre stater som vippet valget i Trumps favør. I tillegg var det en ganske stor utbredelse av det man kaller voter suppression, altså at man henvendte seg ikke til, bare til mennesker for å få det til å stemme Trump, men henvendte seg også til velgergrupper som stort sett stemmer demokratisk, med oppfordring om ikke stemme. Og så jo spørsmålet, hva vet vi om Cambridge Analytica-saken, og kanskje viktigere, hva vet vi ikke? Vi vet ikke hvor effektive de metodene var. De eneste som har sagt at Cambridge Analytica vippet valget i Donald Trumps favør, Cambridge Analytica. Med en åpenbar interesse av å selge sine tjenester. Litt sånn. Eh,
Det er problemet med det at Facebook har veldig, veldig, veldig strenge på innsyn I datene, så uavhengige observatører får ikke tilgang til datene for å slå fast hvor effektive metodene var. Vi vet, eller det også et åpent spørsmål, hvorfor verden, hvorfor det her ble en så stor skandale? Altså, det en stor skandale I og med at personovergrepene var såpass drøye, men hvis vi ser på hvordan praksis har vært, særlig amerikansk valgkamp de siste 10 årene, så det bare en sånn litt mer ekstrem versjon av det som har vært ganske vanlig praksis. Obama ble jo hyllet av å bruke, for å bruke veldig innovative valgmetoder, men de også gikk ganske langt I å målrette på individnivå. Og da jo spørsmålet, hvor mye har det å si at Donald Trump Donald Trump, og definert som ikke en av the good guys? Og det fremdeles et åpent spørsmål om hva som har blitt gjort for å forhindre at det skjer igjen, om de tingene som har blitt gjort nok. Det også et faktum at flere av lederne fra Cambridge Analytica, som jo skandalisert, navnet Cambridge Analytica jo på en måte like sexy som Svarte Døven, men de samme folka leder valgkampanjer for Donald Trumps gjenvalgskampanje på Facebook I 2020. Sånn at det ikke sånn at den skandalen på en måte lukket. Så hva skjer I Norge? Vi utarbeider denne rapporten her, Partiet med teknologien, for å finne ut av hvor nært vi har sånne tilstander I Norge. Det vi fant, altså hovedkonklusjonen jo at det ikke I nærheten av den samme praksisen I Norge som I USA. Av veldig mange åpne grunner som jeg skal komme litt tilbake til. Men vi ser at partier flytter mer og mer og mer og mer, og nesten alle annonsekronene fra aviser til tradisjonelle offentlighetssfærer til Facebook. De bruker pengene på Facebook for å nå velgere. Men de motsetter seg å laste opp egen, altså personopplysninger inn I annonseløsningen, sånn som Facebook muliggjør. Du har noe som heter Custom Audiences, som gjør at hvis du har en liste med e-postadresse for eksempel, så kan du laste opp den, og så koble den til personene på Facebook, og så annonsere direkte mot dem. Det gjør ikke norske partier. Det gjorde Høyre I 2013, som bakgrunnen for den eneste saken vi har I Norge med en sånn lignende type Cambridge-sak. Det brukes mer og mer dataanalyse for å effektivisere husbesøk. Løsninger som kobler da data på, gjerne på valgkrets med en del demografiske data, som gjør at de som går fra dør til dør kan vite sannsynligheten for at det bor en høyrevelger, en venstrevelger, en MDG-velger I områdene de besøker. Halvparten av partiene bruker såkalt programmatisk annonsering, som da den Google-ad annonseløsning, som gjør at hvis du trykker på en annonse, eller hvis du får på en annonse, eller din profil, om du en mann I 40-årene, vil du øke sannsynligheten for at du får en hel annonse, mens hvis, jeg husker ikke helt om MDG brukte programmatisk annonsering, men da ville det vært logisk at det var unge folk I bystrøk, ikke sant, for å få den annonsen. Partiene sporer, som alle som har en nettside, omtrent sporer aktiviteten på egen nettside ved hjelp av cookies. Og her så vi jo at veldig mange har veldig liten grad kontroll over hva som skjer med den informasjonen som samles inn ved hjelp av sporingskapsler. Og Facebook har for eksempel en sporings, sånn som cookie installert på veldig mange sider, som også samler inn personopplysninger om du ikke har logget inn Facebook, og om du ikke har en Facebook-konto I det hele tatt, så samler det inn den opplysningen. Og det var ganske mange som ga ganske klart uttrykk for at de vet ikke helt da, hva de spørsmålskapene brukes til, men de det. Og det en del bruk av eksterne tjenester, fordi det en ikke alltid kjempe, altså de mest kompetente, hvordan skal jeg si det der? Altså det behov for å kjøpe en tjenester da, fra de som kan dette best. Og så det noe viktig å huske på at norske partier må forholde seg til denne rammebetingelser, som særlig amerikanske presidentkandidater ikke gjør. Den figuren her hentet fra en forskningsartikkel fra Nederland, som så på bruken av altså political behavioral targeting I forkant av parlamentsvalg I Nederland I 2017, som fant da at du har faktorer på systemnivå, politisk system, Vi har et flerpartisystem, I USA det
topartisystem, eller i praksis topartisystem, politisk kultur og lovverk, ikke minst. Vi har i Norge, i Europa, mye strengere personvernlovgivning enn i USA. Der finnes nesten ikke personvernlovgivning. Og på valgkampnivå fant vi jo alle de tingene han gikk igjen i våre intervjuer med partiene. Det er ikke nok penger da, i norsk valgkamp til at de kan komme opp på et sånt nivå at man kan snakke om grov manipulasjon og brudd på personvern, det vi, vår personvernlovgivning. Fordi det er ikke nok penger i norsk valgkamp, og valgkampfinansiering i Norge er gjennomsiktig. I USA kan hvem som helst, under dekket av første tillegg i grunnloven, First Amendment, kaste så mye penger de vil på sin foretrukne kandidat. Og de systemene her, de annonssystemene, er like logisk som andre sånne systemer, at jo mer penger du har, jo mer effektivt kan du bruke. Det var litt om Cambridge Analytica og hva som skjer i Norge. Jeg skal prøve å si noe om hva jeg tenker er på en måte status for den sammenhengen da, mellom det jeg jobber med, som er personvern, og demokratiet vårt da, som helhet. Og det sentrale spørsmålet som vi må stille oss er hvor mye skal partier kunne vite om velgerne for å drive politiske kampanjer? Hvor detaljerte profiler skal de kunne ha? Når de er ute for å overbevise oss om å bruke vår demokratiske stemme, altså vår plikt til å stemme, på akkurat den. Og det betyr at altså, tradisjonelle personvernspørsmål, hvor mye skal en mektig institusjon, en virksomhet, person vite om oss, er i sentrum da av en internasjonal debatt om demokratisk praksis, rett og slett. Hvordan skal vi kunne gjennomføre frie og trygge valg i en tid hvor så mye skjer i medier hvor det er en liten grad av kontroll. I forrige uke var det en konferanse i Tirana i Albania, hvor datatilsynsmyndigheter fra hele verden diskuterte blant annet det her. Og en av uttalelsene som ble til kommet der, jeg vet ikke om den er offentlig enda, men de kobler altså eksplisitt privacy as a fundamental human right til the integrity of democratic process. Så det er en helt åpenbar sammenheng mellom kampen for et trygt personvernet og mulighet da, til å gjennomføre frie og trygge valg. Så tenkte jeg å svare på det spørsmålet her, siden det ble stilt. Dystopi og demokrati. Status i 2019 er at mange av de norske partiene, de fleste vil jeg si, forholder seg til de rammene som settes av teknologiselskapene for politisk annonsering. De sier rett ut at hvis Facebook tillater det, så gjør de det. Og det er jo ikke nødvendigvis en god taktikk, fordi hva Facebook tillater er jo avhengig av helt andre prosesser enn norsk lovgivning og norske forhold. Men uavhengig av det så aksepterer du også rammene som samme selskapene etablerer for offentligheten vår. Vi får en KI-drevet offentlighet med flere og flere partier, større og større del av den politiske diskusjonen, den politiske offentligheten, flyttes over i rom som ikke er redaktørstyrte, men styrt av en algoritme som vi ikke har innsyn i. Og hvilke kjennetegn har en KI-drevet offentlighet? Den har flere kjennetegn, men som grovt sett så kan man si en, alt vi gjør registreres, lagres og kan brukes til å finne deg igjen og målrette annonser mot deg. Det andre er selvfølgelig at altså Facebook er ikke, eller de selskapene er ikke, de vil gjerne fremstå som nøytrale teknologiselskap som bare formidler innhold, men hva som løftes fram og hva som
skyves unna, er avgjørelser som på en måte, de er algoritmestyrte. Vi vet at innhold som særlig som skaper sinne og forargelse, skaper engasjement. Og det er det bottom line Facebook ute etter, fordi det er sånn, jo mer engasjement, flere annonser, jo bedre for bunnlinjen. Så det er en offentlighet som er algoritmeinnstilt for polarisering. Og Facebook sitt rolle da, som eller de andre, altså, det her gjelder jo for alle selskapene, men Facebook er så dominerende at det et poeng å snakke først og fremst om Facebook. Hvordan Facebook fyller denne rollen som en offentlighet, selv om de ikke vil ha den rollen, men i praksis har de det, fordi det en kjempe, kanskje den viktigste mediekanalen for veldig mange mennesker i den vestlige verden. Hvordan de fyller den rollen jo kjernen av den konflikten som nå pågår, mer og mer åpne krigen, vil jeg si, mellom en del presidentkandidater i USA, særlig Elizabeth Warren, som muligens blir USAs neste president, og Facebook. De presser Facebook for å ta ansvar for å forvalte det ansvaret de har på en bedre måte, eller i det hele tatt, for i dag så vil de ikke ha det ansvaret i det hele tatt. Og så det jo også et siste poeng her, at sittepresidenten i USA ikke liker, eller han har ingenting imot å juge flere ganger om dagen. Og det gjør jo ikke akkurat, det gjør ikke situasjonen bedre for en sånn KI-styrt offentlighet, når du har den mektigste personen i verden, som ikke snakker sant. Altså, hvem tror at han ikke kan være truende til å dele en sånn deepfake som Torgeir viste? Jeg vet ikke, jeg sikker på at han setter grensa der. Da har du en offentlighet som polarisert, og hvor sannhet blir mindre viktig. Jeg skal bare si et par ord om Mark Zuckerbergs respons på all det her kritikken han har fått, hvor han holdt en tale på Georgetown University for noen uker siden. En trekvarters tale, hvor han gikk ganske hardt ut mot kritikerne og brukte da ytringsfrihet og The First Amendment som argument. Han holdt en tale der i noe som heter The Gaston Hall, som i stort sett reservert for statsledere. Det noe å notere. Du kan også påpeke det faktum at han holdt en lang tale om ytringsfrihet, men nekta å ta spørsmål fra salen. Bare forhåndsmodererte spørsmål. Men Facebooks tilnærming for å jobbe mot for trygge, sikre valg å fokusere på autentisitet og ikke innhold. Det betyr at de sier at så lenge du en autentisk person, du kan bekrefte identiteten din, så vil ikke de legge seg opp i hva du sier. Det betyr at i politiske annonser så nekter de å gå inn og faktasjekke innhold. Og igjen, de har en president som ljuger hele tiden. Da det helt åpenbart ikke noe som skaper en bedre politisk offentlighet i USA. Men den måten å løse det på, sier så lenge du en autentisk person, så godtar vi alt du sier. Det beskytter Facebooks forretningsmodell, fordi de helt avhengig av å kunne koble profiler til ekte personer. Etter den her varslesaken om Ukraina for noen uker siden, så The Guardian på Donald Trumps Facebook-aktivitet, og de fant at han hadde sendt ut underkant av 6000 unike annonser. Altså unike, ulike annonser, ikke sant? Målrettet mot det de menneskene han eller hans team mener det viktigste å nå. Og 40% av de, ifølge den analysen The Guardian gjorde, nevner da impeachment. Det sånn Donald Trump bruker annonseringsverktøy til Facebook, og det nekter Facebook å gjøre noe med. I Norge det fremdeles veldig annerledes, men det klart at hva som skjer med Facebook, hva som skjer i presidentvalget neste år,
vil ha en ganske stor betydning også for vår politiske offentlighet, fordi den konflikten mellom Facebook og en del presidentkandidater er nå veldig, veldig fint. Jeg skal avslutte med et sitat av Zeynep Tufekci, som var i Oslo i forrige uke holdt et foredrag i universitetets aula, hvor hun da avslutter med å si at vi bygger en offentlighet ved hjelp av kunstig intelligens som forsterker polarisering. Vi kan ikke la det bli standardmodellen for vår offentlige sfære. Takk for meg. Tusen takk, Dag. Du får også et gavekort til Leger uten grenser og sjokolade og tyggpåk. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Og da det pause. Et kvarter.